I'm Liz Azimouche. Be ready. It's a release, I'm in your ass. Hi. Hello. Marcus. Hi. Hello. Brother. Nice to meet you. Nå skal vi sjekke kameraene. Hun er veldig interessert i fotball. Lærer henne et par triks. Triks, du? Ja, så, noe enkle triks. Ja. Super. Uff. Men nå er jeg syk god. Try to catch the ball. Come on. Jeg ble helt svimmel. Nei! Faen, altså!